Hola amigos, jeg hadde egentlig tenkt å lage noen kaffeblogg i dag. Det er noen godt humør av å høre på norske nyheter og begynne å kritisere de, for at Norge er et forsært land. Og nå begynner altså avholdsfolket, de begynner å terrorisere igjen, og de vil ha enda høyere priser og enda mer vanskeligheter å få fatt i alkoholen vår. Altså, hvorfor kan ikke avholdsfolket holde seg for seg selv og være avholdsfolk og la med andre som like livet få lov å være i fred? Det var noe det da. Årsaken til at jeg ville lage denne kaffebloggen, det denne galskapen med innsamlingsaksjoner i Norge. Fra før av så har jeg jo tatt avstand fra Norsk Folkehjelp, som gir 50% av det de samler inn til telefonselgere. Men det er ikke det verste. Det er to innsamlingsaksjoner i Norge som har til og med kongelig beskyttelse. Det dreier seg om Special Olympics Norge og Norsk Livredningsselskap. De gir 75% til telefonselgere. Og er det noen ting som fortjener mindre støtte enn telefonselgere, så vet ikke jeg altså. Telefonselgere er faenskap i utgangspunktet. De ringer til og med til de som har reservert seg. Ja. Altså Norsk Livredningsselskap og Special Olympics Norge gir 75% av det de samler til telefonselgere. De må rett og slett bare stoppes. Altså, innsamlingskontrollen har satt de på en verstingsliste. Så her er dere advart. Ikke Norsk Livredningsselskap, og ikke Norsk Folkehjelp, og ikke Special Olympics Norge. Det er et pengesløseri. Ja, nå skal vi ha det bra. Nå skal vi nyte av været. Ha en god dag. Her er ETV Merida med værmeldingen for 30. juni. Dagen starter bra i Merida i dag også, og det blir en bra dag, det er ikke noen tvil om det. 31 grader, litt mindre vind enn i går, bare 2 sekundmeter i dag, det er jo bedre. Hvordan blir det for Europa da? Det blir ikke mye varme. Og så er det et nedbørsområde som har samme form som Norge. Det ser jo ikke bra ut. Håper at det ikke slipper for mye regn akkurat nå da. Det slipper regn på sånn diverse steder i hele sørdelen av Norge. I Molde her er det ikke en eneste dag fremme hvor det ventes oppholdsvær. Det skal bare regne, og det skal være relativt kjølig under 20 grader hele uken. Dette bildet er tatt i Stavanger i morges. Det viser litt skyer inn mot Ryfylken, men da kommer det bli en veldig bra dag i Stavanger i dag. Med litt skyer, riktig nok, ja. Men ikke regn. Regnet det kommer første natt til torsdag, og så kommer det mye regn. Så her har vi gått litt lengre tid frem i tid i Stavanger, og det er fellesregn hele veien fremover. Det ser trist ut. Det ser ikke så gale ut i Danmark. Skal vi se på detaljene fra Hanstholm. Der vil også temperaturen holde seg under 20 grader, og det vil være relativt mye skyer, men det skal ikke være noe særlig regn før på lørdag i alle fall. Totalen over Spania viser skyer i Galicia, men ikke noe særlig regn. Vi ser hvordan det ser ut på radarbildet dette her. Det er ikke så mye regn, så det går an å være der, men det ser utrygt ut. Palma de Mallorca er ikke så utrygt, der er det stort sett bare sol og glede. Norsk Fargeradio er en ganske bra fotograf. Han tok dette nydelige bildet i San Miguel de Salinas i går kveld. Der skal det være bra vær i dag også, og i morgen så skal det komme bittelitt skyer. Men det er ikke gale i San Miguel de Salinas. Dette bildet er fra bydelen Las Abadias i Merida i går ettermiddag, og viser det på sånn som det var, skyfritt. Litt vind, litt uvanlig vind, 4 sekundmeter er det vel på disse bildene. Det pleier jo å være vindstille i Merida, så sånn sett så blåser det på disse bildene mye, mye kraftigere enn normalen. Men det gjorde ikke noe det, det var en fin dag.
Og det blir det i dag også. Men så skal det komme 3 dager med litt skyet vær, og det setter vi jo ikke pris på. Når vi da trenger skyer like mye som Norge trenger Senterpartiet. I Malaga, der blir det i hvert fall skyfrist. Grei nok temperatur da der i Malaga. Der er litt problemer med skyer og problemer med vind på Gran Canaria. I morgen kommer det mye vind. Og det er ikke skyflekk hver dag. Kanskje du trenger mindre solkrem da, men husk på at du skal sole deg uten solkrem også, altså. Bade i 11 graders vatten, det tror jeg ingen har lyst på. Nei, jeg tror ikke det. Temperaturoversiktene for Merida for kommende uke er jo det som vanligvis slutter av værmeldingene her, og i dag ikke noe unntak. Og sveipen foran studio, den er jo også standard her hos ETV Merida. Da ønsker vi alle sammen en like flott dag som det ser ut å bli her. Ha det riktig bra! Hva? Har du ikke lest Gabriels blogg i dag? Da vet du ingenting om demokrati, ytringsfrihet, hippiekulturen. Du må lese Gabriels blogg hver eneste dag. Gabriels-blogg.com hver eneste dag. Dette var jo uvanlig. Helt uvanlig, se. Vi i Extremadura.com sender noe som fra Merida. Det har de kanskje ikke sett siden påsken, når de sendte opptak fra påsken. Og nå sender de altså noe som fra Merida. Så nå må vi i hvert fall si det. Det bedre enn snittet. Jeg håper at de fortsetter med god TV, og ikke bare stillbilder og gamle westernfilmer i feil format. For det de pleier å holde på med. Ja, dette her er jo greit nok, det er jo litt sånn pause-tv-aktig på en måte, for det skjer jo ingenting i det, men skal ikke klage på det. Det er i hvert fall lokalt.